Hei Sigurd, det all right at vi filmer dette møtet nå? Ja, gledelig. Ja, kjempefint. Da skal jeg sette opp kamera. Skal vi se hvordan jeg skal sette det hen. Den enheten der kan du flytte på, den her. Her, ja. Nå må jeg se. Jeg hørte at han Thomas Eckhoff, ja, snakket med deg. Hvis du setter deg... Ja, sitter han der, ja. Hvis du setter deg der i midten. Thomas, ja. Er han på sykehuset, eller? Ja, sitter her, sikkert. Han skal vel ha kommet fra sykehuset. Ja, ja det er samboer til moren, ja. Bare sjekke at jeg har deg i bilder, skjønner du. Åja, sånn. Ja, der har jeg deg. Flott. Ja. Var det det du skulle få det sprøyte i dag? Var det som det som er meningen? Eller? Allerede i går så var det snakk om det. Ja. Men så var det vaktskiftet. Da hørte jeg ikke noe mer fra dem. Nei. Jeg prøvde å ringe både deg og Arjen. Men jeg nådde ikke fram, og hverken til advokat heller. Nei. Så det var ikke før på kvelden, rett før, før vaktskiftet klokka... Ja, hvis du sier sånn med 7-tiden, 8-tiden, at jeg fikk snakke med både deg og Arjen. Og da fikk jeg vite at det skulle bli at jeg måtte medisineres så fort det kom nye på jobb. Ja. Men, bare for kameras skyld, altså, Martin Haraldsen, han er lege. Jeg som heter Arild Karlsen, jeg er psykolog, og de nærmeste pårørende. Og nå skal altså du tvangsmedisineres, men du har inngitt en klage på diagnosen, altså at den er feil. Og den er opplagt feil. Ja, jeg har sendt en klage på det. Ja, og den må jo behandles før du tvangsmedisineres. Men nå vil ikke legene her snakke med oss i det hele tatt. Ja, de er godt informert. Ja, men de vil ikke snakke med oss. Når jeg fikk brevet fra fylkeslegen, så er hun koordinatoren som var her, hun Lisbeth. Ja. Og hun er avdelingsleder i dag. Hun pleier alltid å være det når hun er på jobb. Ja. De kom inn på rommet, for jeg pleier å sitte der på kameraen og skrive på datamaskinen og så videre. Ja. Så kom hun inn, og de var veldig opptatt av at jeg ikke skulle notere eller skrive. Det kan jo være selvfølgelig fordi at de ville at jeg skulle konsentrere meg. Men det er liksom ikke noe... Jeg føler at jeg aldri blir imøtekommet. De bare kommer inn, gir meg korte beskjeder, hva som skal gjøres og så videre. Og så går de igjen. Så fort jeg på en måte stiller spørsmål og vil gjennomgå ting, så er det alltid på dem sine premisser hele veien. Og jeg føler at jeg må ta oppgavene til, altså rollefordelingen er veldig dårlig og uklar, og veldig mangelfullt arbeid, og de engasjerer seg lite, så jeg må liksom sitte og rette på det de legger frem eller påstår, og ja, eventuelt ikke gjør da. Som for eksempel tannlegetimer og så videre. Eller det med at Karsten Bjerke i forbindelse med tvangsmedisinering skal egentlig ta en helsevurdering eller vurdere min sinnstilstand i forhold til om jeg skal ha medisiner eller ikke. Det eneste, for det første så var det jo, jeg fikk ikke noe beskjed på forhånd så jeg kunne planlegge om jeg skulle ha et møte med Karsten Bjerke og Thor Håvarnes. Det ble bare tatt på spark om morgenen. Eller rett før, bare noen minutter før møtet. Ja. Og da hadde jeg forberedt dette her med å skrive til fylkeslegen og snakket med deg. I forhold til medisinering og så videre. Det var en måned i forveien. Så de var jo veldig bevisst på at jeg engasjerte meg i saken da. Og jeg hadde mye å legge frem også. Men det ble ikke... Altså, når jeg hadde møte med Karsten Bjerke og Thor Håvarnes, Så bare refererte de til, det var pasientrettighetsloven, og at det de hadde blitt enige om, at det ble fulgt da, i forhold til pasientrettighetsloven. Akkurat.
Og at jeg fikk noe særlig begrunnelse, eller at han vurderte meg for at jeg hadde noe behov, eller at de påstandene, det grunnlaget Tor Håvard Næss, min behandlende lege, mener, det ble ikke gjennomgått i det hele tatt. Det var bare om jeg var enig eller uenig. Men du hadde et konkret alternativ behandlingsforslag enda. Altså behandlingsforslag, fordi du har jo dratt til denne psykologen, den var det 6.6. 6.6, ja. Ja, det er jo ganske lang tid siden, og du har et behandlingsforslag i forbindelse med nettopp slike voldsepisoder. Hva gikk det ut på, det forslaget ditt? Jeg fikk jo, det var i den forbindelse jeg kom i kontakt med deg. Ja. Han, Remi Brandtzæg. Ja. Og var det sånn du kom i kontakt med meg, ja? Ja. Så ja, da hadde jeg akkurat fått utgang. Men så han har jo fått seg motorsykkel. Ja. Så jeg lurte, eller han ville at jeg skulle bli med i forbindelse med et møte du hadde på Bærens Verk. Mm. Og jeg hørte han snakket med deg på telefon. Stemmer, det var deg da. Jeg har ikke koblet det. Ok. Nei. Ok. Så det var vel siden i sommer, litt etter sommerferien, tror jeg, at de to... Ja, men Remi, var det han som sa noe om, hva kalte du det, var det A... Ja, ART. Ja. ART? Ja, riktig, ja. Hva er det det betyr? Aggression Replacement Training. Ja, riktig, eller kanskje terapi. Eller terapi. Ja, men hvis du sier trening, Remi... Veldig riktig, trening. Ja, og Remi snakket noe om det i går. Ja. Ja. Hvis du trener deg, så kan du lære på en måte å gjøre det riktig. Ja. Har du fått noen trening på denne her plassen her, eller er det bare snakking? Bare snakking, og at det jeg legger frem, det blir tatt i tvil. Ja. Og faktisk, når jeg sa det med ART, så ja, men da er jo situasjonen helt annerledes. Da er det enda farligere, fordi da gjorde det en bevisst handling. Men du spurte han... spesialpsykologen om du hadde hatt noen voldelige episoder etter denne ene. Hva svarte han deg da? Nei. Nettopp. Ja, jeg var til stede, så jeg vet han sa nei. Ja. Men du har blitt verre i din altså du har blitt verre av din såkalte sykdom. Altså du er altså overlegen sier i mitt nærvær og ditt nærvær at du er psykotisk. Du lider av masse vrangforestillinger, du har tankeforstyrrelser, og så skal du tvangsmedisineres. Er du gæren, eller er du ikke gæren? Jeg føler meg veldig oppegående og opplagt. Ja. Jeg er jo til stede og godt orientert. Ja. Så jeg har jo skrevet mine dokumenter som dagbok, når jeg ble anbefalt av min advokat. Har jeg også anbefalt at du skriver dagbok? Ja, gjerne det. Ja, det har jeg gjort. Ja, og de mener, støttet meg på det. Ja, og ja. De mener at dette er økt aktivitet fra din side. Ja, riktig. Og de har jo ikke noe særlig interesse av å imøtekomme på hva jeg skriver, men det er bare det at jeg skriver i seg selv, ja. Som gjør at de reagerer. Disse brevene her. Hvorfor ligger disse brevene her? Ja, du kan jo se ganske tydelig, det er vanligvis her et brev, det her er et vanlig brev fra sykehuset. Ja. Og jeg fikk et tvangsvedtak. Ja. På grunn av noen sms'er som jeg hadde skrevet. Og da tok jeg opp barndom, omsorgssvikt og seksuelle fantasier og relasjoner til mor og familie. Ja. Ja, vi har jo sjekket litt av dette, og du mener at du har blitt utsatt for seksuelle overgrep i din barndom. Ja, i hvert fall i den grad at det er omsorgssvikt. Ja. Så, ja. Ja, jeg har jo ikke noe grunnlag for å vite om dette er sant, eller om du lyver, eller om du fordreier det hele, eller du husker feil. Mm. Men du mener selv at du har vært utsatt for en omsorgssvikt. Ja, det er i hvert fall viktig å gå mer inn på, i hvert fall. Og få en dialog på, eller? Ja, nå har jo du som lege har jo gått mye nærmere inn på dette enn det jeg har gjort.
Og du mener at han kan ha vært utsatt for seksuelle overgrep? Ja, jeg har vært fastlege i 15 år i Sandefjord. Ja. Og kjenner godt til den problematikken hos en del pasienter. Ja. Du har jo mange symptomer, ganske kraftige symptomer av og til. Det veksler både styrke og variasjon. Altså type symptom. Mye smerter, utslett, tompust, hevelser, hjertebank. Altså det er et variert, veldig variert symptombilde som ikke passer til noen spesiell diagnose. Og det har jeg sett også med seksuelle overgrep. Du har altså også hatt et rusproblem. Vært tungt medisinert med metadon i flere år. Og har greid å komme ut av det på egen hånd. Og trappe ned for et år siden. Og fortsatt er du uten. Selv om du har sterke symptomer som metadon kunne hjelpe for, faktisk, som du vet. Ja, riktig. Og poenget også da er jo at det er jo utrolig sjelden at man greier å kutte ut metadon, også på egen hånd. Det er jo kanskje bare 1%, eller mindre enn det som vil greie det. Og det merkelige er at han, for eksempel han Lars Lindroth, han psykolog, psykiater, som er tilknyttet til LAR-behandlingen, han motarbeider meg heller. Mm. Og det står i journal at han har prøvd å engasjere meg fordi han mener at jeg har sterkt behov av antipsykotisk medisin. Mm. Og det var i forbindelse med at jeg kom hjem fra Ungarn og gikk på metadon. Da hadde jeg gått på metadon i Norge via LAR i forkant. Og når jeg kom tilbake så måtte jeg vente tre måneder på opptrapp for å starte opp. Og i den forbindelse ble jeg satt i kontakt med Lars Lindroth. Jeg syntes jeg ikke ble imøtekommet på en ordentlig måte og lot være å være i behandling. Og i den perioden der så gikk jeg av metadon på egen hånd. Og så hadde jeg de smertene som du snakker om, fortsatt. Altså jeg hadde både før jeg gikk på metadon, under metadon og etter metadon. Og, ja. Og når jeg da ble fortsatt henvist av fastlege, fordi han mener dette her er, siden jeg har tidligere brukt metadon, at det var fortsatt rustjenesten i Sandvika, sin oppgave å følge opp meg både somatisk og ja, eller de kroppslige plagene og så videre. Så kom jeg i kontakt med Lars Lindroth igjen. Ja. Men da har jeg gått av metadon, som du sier. Mm. Og han vil da, han tilbyr meg å begynne på metadon, selv om jeg holder meg rusfri og er helt stabil på det planet. Men det er for smertelindring. Og grunnen til at jeg får de smertene, ja, mener han kommer av rusmisbruk og eventuelt senskader av metadon. Ja. Og det jeg har brukt av rusmidler, i hvert fall den seneste tiden, er stort sett kun metadon. Ja. Du har kroppslige smerter og greier, men det er jo ingen som kan se dine smerter. Du må jo ha noen skader å vise til. Har du noen skader på kroppen? Jo, jeg har, du tok jo bildet av... Ja, jeg vet det, så ja. Jeg har tatt bildet av beinet ditt. Kan du vise det frem opp på TV? Ja, jeg unnskyld hvis jeg avbrøt deg. Nå har jeg et poeng til etterpå, men det skal jeg ta etterpå. Ja. Ja. Så det er litt for mye som deler metadon. Ja. Jeg har også oppdaget at jeg har fått masse kviser, og det har jeg aldri hatt før. Vi vet ikke om den var ungdom eller... Ja. Skal vi se. Akkurat. Så når jeg sa såret var kanskje på det størrelsen med den lillefingerneglen. Ja. Men det var åpent, og det har vært åpent i ja, 2 år før jeg kom til Norge, 2,5 år. Ja. Og så fikk jeg penicillinkur av fastlege Astrid Bondal på Sandvika legesenter. Ja. Men så ble jeg innlagt på Blakstad i forbindelse med opptrapping av metadon. Og da ville de behandle såret mitt med D-derm. Og penicillin, det fikk jeg ikke utdelt på lik linje som de nekte meg for så vidt penicillin nå, og prednisolon og... Men Sigurd, nå ja. Er du altså på Blakstad sikkerhetsavdelingen. Ja. Her er vel kanskje noen av Norges farligste mennesker? Mm. Ja. Kjenner du disse medfangene dine?
Er de etter din mening veldig farlige, eller? Jeg mener enkelte personer har dratt som jobber her. Ja. Der er kanskje ergoterapeut, uten at jeg skal si det med sikkerhet. Mm-hmm. Dette Britt-Marie. Og kanskje ja, noen som enkelte som har for eksempel avdelingsleder og så videre. At ja. De drar med seg sin egen stue til avdelingen og seksjonen. Og gjør det hjemmekoselig, og de pasientene som er her, ja. De blir ikke behandlet på riktig måte, i hvert fall ikke i forhold til sikkerhetsseksjonens formål. Og verdigrunnlaget som er skrevet i samråd med KRUS, eller Kriminalomsorgens utdanningssenter, ja. den er jo vidt forskjellig fra hvordan praksisen er her. Og da mener jeg at hvis man hadde bare fulgt fulgt den planen da, med at pasienten skal være i sentrum og så videre, ja. Så tror jeg du hadde fått et helt annet andre pasienter, da, for å si det sånn. Jeg kan ikke finne at pasienten som er her passer. Nei, jeg mener ikke at du skal utlevere noen andre overhodet, men jeg vil bare vite at jeg vil vite om du er klar over at du er fanget her sammen med noen av Norges farligste mennesker. Ja, nei, jeg kan ikke skjønne det. De som er farlige er i så fall de vaktene som jobber her. ja, da, du har jo også blitt beskyldt av en lege her for å ha lese- og skrivevansker. Ja. Altså, legen kan jo ikke skrive selv. Det er vel noe du burde observere. Ja, men jeg synes du skriver ganske bra, ja. Ja, så bra. Og det hjelper veldig godt med sånn skriveprogram på data. Ja. Jeg har aldri opplevd at du har noen tankeforstyrrelser. Jeg har snakket med deg mye på telefon. Ja. Lang samtale. Jeg møtte deg også på Lier da du var innlagt der. Ja, riktig. Ja. Da var du preget av dette med at det var kommet opp ganske nytt for deg, at du kunne være misbrukt seksuelt. Ja. Det var jo foranledning til at du ble voldelig i en kort periode. Det var jo ganske kort en episode der, hvor du ble innlagt etterpå for det. Og så var det den episoden med den pleieren, ikke sant? Ja, eller psykologen når, i sommer. Ja, dette er jo lenge siden, et halvt år tilbake. Ja. Og siden det så har det vært som et lam, ikke sant? Gjort en katt for tred. Så absolutt, og det var jo det Anders Mobrotten også refererte til. Så. Ja. Mm. Men jeg bare tenkte på, du fikk jo journal når du besøkte meg på Lier. Mm. Den hadde ikke jeg lest, og jeg fikk heller ikke lese journalen når jeg kom opp til kontrollkommisjonen. Mm. Hverken første gang eller andre gang på Tønsberg eller på Lier. Nei. Og da hadde jeg spurt om det fra dag én. Mm. Men det var bare 5 minutter med advokat i forkant for å forberede det. Så jeg tenker på, du sier at jeg har vært voldelig mot mor. Det er ikke tilfellet i det hele tatt. Og det står at jeg har voldtatt og prøvd å ta henne klærne. Det er også heller ikke tilfellet. Jeg har kontakt... Hva sier moren din til det? Nei, hun er ikke uenig. Nei, men hun er uenig i det da. Ja, i beskrivelsen av at du har voldtatt henne? Ja, hun mener at det er ikke noe hun har sagt i det hele tatt. Men det står i dine... Journalen, gang på gang, hele veien. Ja vel. Og det står også i rusutløst psykose. Jeg var ikke ruset hverken før eller under innleggelsen. Nei. Jeg spurte om prøvesvar både til... Ja, nå har jeg skrevet til fylkeslegen, jeg har skrevet til overleger og så videre. Det har vært ganske mange overleger inne i bildet. Det har vært sommerferie og så... Det er jo fire forskjellige enheter, Tønsberg, akutt 2B på Blakstad, Lier, sikkerhet, og nå sikkerhetsseksjonen på Blakstad. Men du, jeg ser nå at du får jo en viss behandling her på sykehuset, for du har jo et munnsår som jeg kan se at du får behandling for. Ja. Ja, hvilken behandling er du for? Tankrem, ja. Du er du selv som bruker den behandlingen. Jeg skrev et brev til deg, og da lurte jeg på hvis jeg da får andre sår på kroppen, hvordan det... ja. Men da ble jeg fortalt at tannkrem, det er til munnen.
Ja, vel. Så den er på grensen, for å si det sånn. Ja. Men du, disse skadene du kanskje kjenner i kroppen din, og som du har lært å kalle for smertefulle. Ja. Mm. Der mener psykiateren her, hun overlegen, hun mener at dette er en av dine kanskje psykologiske årsaker. Altså hun bruker et rart uttrykk der. Hun henviser at det er psykisk. Ja, og mye, jeg fikk jo også et skriv av, det var vel Tor Håvard Næss, min behandlende lege. Ja. Han sa han kunne komme på et sånt møte som det her. Han kom ikke. Nei. Han kom ikke på det møtet, og han har aldri truffet han. Og han refererte også til Karsten Bjerke, som er ansvarlig for medisinsk ansvarlig for tvangsvedtak på medisiner. Ja. Og han er også overlege for Blakstad. Ja. Han sa at de to skulle gjerne komme til et møte med oss, ja. Men det passet ikke i dag. Kan jeg komme med en innskyttelse her? Jeg snakket med Tor Håvard Næss på telefonen, ja. Og det har jeg også gjort med de andre legene her. Så det er bare de tre leger jeg har snakket med. Ja, også, i forbindelse med møten nå? Nei, tidligere. Etter hvert som jeg har hørt dem som behandler deg, ja. For å få legge frem hvordan jeg har opplevd deg. Og dette med at det kom voldsomt fram for deg, altså vi begynte å snakke om dette med seksuelle overgrep, og det kunne være årsak til din ruskarriere, ja. Ikke sant? Og symptomene du har, voldsomme, tungpust, og så du hadde mye diaré en periode, du sleit jo fælt. Ja. Da begynte du å tenke litt, har jeg blitt misbrukt, og det kommer frem gradvis, og ganske fort, egentlig, rett før du begynte å... og bli mer aktiv fysisk, ikke sant? Dette med tvangsinnleggelsen. Ja. Det er jo, det kan jo være en forklaring på at du ble mer aktiv, at du jobbet i hodet. Mm. Og så var det et annet poeng. Dette med at du greide å kutte ut metadon, som er helt forferdelig vanskelig, hvis man er helt frisk. Altså, og ingen rusavhengig er jo helt friske, liksom det starter jo med et eller annet. Men det er en ting det avslører, at ikke du er psykotisk, for altså, hvis du greier å kutte ut det, så er du ikke psykotisk, for det er altså det første man griper til, som selvmedisinering, hvis man er i rusmiljø, det er jo opioider. Ja. Det tar jo psykosene, men du greier altså å kutte det helt ut, uten å være mer psykotisk. Så absolutt, og jeg synes det var en stor fordel å ikke være på institusjonen når jeg skulle gå av metadon, på alle mulige måter. Jeg synes det var på lik linje, altså jeg synes det bare var en fordel eventuelt være i samme miljø, gjerne på gateplan som uteligger omtrent, men det var mye enklere å få forståelse for det jeg gjennomgikk, og det spillerommet for å kunne selv ta del i hva jeg hadde behov for til enhver tid. Så det gikk veldig greit, det var nesten som plankekjøring, det hadde bestemt meg. Brukte du mye metadon nå? Da gikk jeg på 140 milligram. Det er svær dose. Ellers har jeg ligget på 180, og det høyeste jeg har hatt er 220. Mm. Og da har jeg delt den opp to ganger. Fantastisk. Mm. Det også er litt rart, jeg nevnte Lars Linderoth. Og han, det er jo rustjenesten, LAR. Og jeg har tidligere gått av metadon. Da ble jeg sendt til et sted i Hedmark, på et sted som heter Fredheim. Jeg var den yngste, og jeg var den eneste som skulle av- eller avruses på metadon. De andre, de var der for opptrapping eller stabilisering. Mm-hmm. Og det tilbudet vi fikk var å veie fiskekroker, eller skru på tilhengere til bil. Og da etter tre måneder med nedtrapping, det var vel tre måneder jeg brukte på å gå av nå i år. Jeg kunne tatt på to måneder, men så, ja, det var noen forhold som... Ja. Men det var godt gjort da. Det er veldig kort tid. Ja, jeg trente en del, så det hjalp. Men på fredag, så vidt jeg husker, så var det ikke noe treningssenter heller. Det eneste var kanskje mulighet til om det kunne gå, ellers var det at alle hadde parabol og TV på rommet. Mm-hmm. Så det var veldig pasifiserende, det var ikke noe utvikling på noen ting. I hvert fall for de som skulle stabiliseres og komme seg videre. Det er jo legeassistert rehabilitering i utgangspunktet.
Så du skal ikke bruke som heroin. Så behandlingen blir veldig feil. Og når jeg da når jeg da endelig har bare 20 milligram igjen, fra 220 milligram, eller 180, ja. så ringer jeg og snakker med LAR, i forbindelse med planleggingen for hva jeg skal gjøre videre. Så sier de at nei, det har blitt en misforståelse. Jeg skal ikke trappes av metadon, jeg skal gå av Rivotril. Jeg hadde noe medisin da, som heter Rivotril, tabletter ved siden av. Ja. Det har også fått av lege og alt. Ja. Mm. Og da måtte jeg selv skrive meg ut av avrusningen, eller fredag. For hvis jeg hadde blitt der lenger, så hadde de begynt å trappe meg opp på metadon. Mm. Du, siden jeg filmer deg nå, kan jeg bruke denne filmen akkurat som det passer? I din, altså i, selvfølgelig for å hjelpe deg. Jeg føler vi utfyller hverandre og har et felles formål. Ja. Så det er bare gledelig det. Jeg vil gjerne følge resultatene. Ja. Og resultater, når først, det jeg har sagt. Ja. Men, hvilke vrangforestillinger og hvilke påståtte symptomer har du ifølge psykiaterne? I innleggelsesjournalen står det rusutløst psykose. Ja. I sykdomshistorien, eller ja. Sykdomsbildet, ja. Så er det nyeste jeg har lest, er det udefinerbar schizofrenilidelse. Ja vel. Men det står ofte, det er ofte schizoaffektiv eller paranoid schizofren. Ja, men alle disse merkelappene må jo basere seg på observasjoner av noe. Hva slags atferd har du fremvist? Hva har du sagt? Hva har du gjort? Hvilke symptomer snakker de om? Det er vel kanskje springende tankegang. Jaha. Og kanskje litt pågående. At det kan være litt pågående til tider, og litt direkte. Ja, just det. Nøyaktig hva jeg også vil beskrive det sånn. Pågående. Nei, ikke springende tankegang. Jeg ser jo på det som heller en god motivasjon til å ta del i en læringsprosess, som for eksempel ART. Ja. At du kan bruke det til noe positivt. Hvis man har energi og engasjement, så må man følge det så godt det lar seg gjøre. Ja. Mm. Det med altså, såkalt psykosomatiske plager, ja. Det er jo psykosomatikk her. Altså, det blir verre, du har kviser, du er i en stresssituasjon. Ja, ja, ja. Ikke sant? Det er jo en sammenheng her. Og det logiske vil være å henvise deg til psykosomatisk avdeling på Rikshospitalet. Riktig, sant? Ja. Og det har vel du også nevnt for disse behandlerne, har du ikke det? Jo, jeg har nevnt det, ja. De har ikke tatt den tråden opp. Nei, og selv smerteklinikken er heller ikke blitt prioritert. Nei. Selv om overlegen sier at ja, nå har vi sendt en henvisning til smerteklinikken, og det er bra for meg. Mm. Og så går jeg videre på det og snakker med behandlende lege, som skal stå for henvisningen. Mm. Nei, han har ikke tatt noen henvisning til smerteklinikken. Og når jeg da snakker videre med overlegen, så plutselig på minuttet, så er ikke smerteklinikken interessant overhovedet. Mm. Fordi da er det snakk om at mine skader og lidelser av skadene kommer av psykose. Mm. Og de er overhovedet ikke interessert, som for eksempel hun overlegen som behandlet meg med det der her på såret. Ja. Når jeg sa det at såret har jo blitt kjempesvært og med utslett, ja. Og jeg syntes det var dårlig behandlet, og lurte på hvis jeg skulle ta penicillin, om det kanskje ville ha blitt mye bedre da. Ja. Det var en månedslang tablettkur. Mm. Da sa hun bare at nei, jeg skulle være glad til for at jeg ikke måtte amputere av det benet. Ja. Men det ser ganske fredelig ut akkurat nå. Det er jo pigmentert, det er jo ikke akkurat infeksjon, tror jeg. Det ser bra ut. Ja, egentlig. Ja. Ja. Men jeg har veldig mye smerter, og jeg kan få reflekssmerter i det. Mm. Og som for eksempel jeg snakket med han for Sarkodioseforeningen,
han har vært i kontakt med tidligere, og han sier det at det høres ut som at du kan ha hatt sarkoidose som har satt seg i muskulaturen, ja. Og gjerne i forbindelse med det såret. Ja, det er lungesykdom, det er mer sånn, jeg tror ikke det er det. Hovedpoenget er vel at det er et stort bilde, at det er psykosomatikk. Ja, det er litt interessant, for jeg ble henvist til i hjerte, eller sånn kirurgisk undersøkelse i forbindelse med såret. Mm. Og det jeg lurte på i utgangspunktet var hvorfor jeg fikk penicillin. Mm. Og når jeg da ikke tok den penicillinkuren, har det noe å si for utviklingen, eller altså for såret sånn som det er nå, da? Ja. Du, nå husker jeg hva hun psykiateren påstod. Ja. Og det var at hun trodde helt sikkert at du hadde psykologiske plager. Det du kaller smerter, kaller hun for psykologiske plager. Dette er jo helt åpenbart skader. Ja, så absolutt. Og de som behandlet meg i ettertid, feltpleien, og for så vidt Blakstad, det var med kompresjonsbandasjer. Det var det samme som Thomas skulle få. Og Thomas ble merkbar dårlig rett etter kompresjonsbandasjene. Og det er kompresjonsbandasjer som den bandasjen tar på, da, som den går med døgnet rundt. Og jeg har fått masse åreknuter nedover hele benet etter det. Jeg skjønner. Ja. Men akkurat nå, har du vondt ut andre bein også? Som du har sår på? Ja. Det er mer... Det er ikke bare såret som gir plager. Det er muskulaturen og skjelettet. Ja. Men altså, du har altså ymtet mye frem på med seksuelle problemstillinger i behandlingssituasjonen. Ikke sant? Ja. Og de har ikke tatt fatt i det. Og jeg har også lagt det tungt inn på det, at jeg mistenker også at det er mye der. Men de har ikke de villet røre ved. Altså, de legger det til symptombildet, at du er enda mer aktiv schizofren med det, de tankene der, at det er vrangforestillinger. Nettopp. Og det er så rart, for i begrunnelsen for tvangsmedisineringen, så står det at de er plaget med både kramper og... Ja, kramper og smerter og... Ja, diaré. Ja, diaré, ja. Ja. Mm. Så, og pustebesvær, og det er... Og hjerte... Og hjerteflimmer, hadde jo på 140. Mm. Så, ja. Så det er hvilepuls på 140. Så dem på et avsnitt så står det at han oppleves å ha masse smerter, og det er virkelig. Men så neste avsnitt så står det at disse smertene mener vi at skyldes vrangforestillinger. Ja. Men altså, seksuell overgrep er jo en veldig stor årsak til både rusavhengighet, tung rusavhengighet, og psykiatri i det hele tatt, depresjoner og angst og alt mulig. Ikke sant? Det er jo et helt stort landskap som ikke vi har trengt noe inn i, men disse legene her er ikke interessert i det landskapet i det hele tatt, tydeligvis. Altså, hvis det kommer en som helt åpenbart er overgrepet, opplevd overgrep, de vil ikke ta tak i det, de vil se bort fra det, de virker det som, altså. De har henvist meg til at det er en politisak. At det er opp til politiet å avgjøre. Så jeg føler ikke at jeg er blitt imøtekommet på en annen måte enn skepsis. Og det at jeg i det hele tatt snakker om det, det er også tegn på vrangforestillinger i forhold til. Og de vil gjerne medisinere meg for at jeg skal komme på bedre tanker. Men jeg har jo... Det er mye av derfor jeg tar det opp nå. Og jeg er så opptatt av det, er at jeg har gått med disse følelsene inni meg. Gjennom hele barndommen så har jeg hatt seksuell lyst eller tiltrekning til og fantasert og vært i kontakt med henne, og ikke direkte, kanskje når jeg var liten, en barn, sånn som jeg husker da, og har liksom tatt med meg hele oppveksten. Men du fortalte din far en gang om et seksuelt misbruk. Ja. Og det snakket han med om, og da opphørte det. Eller? Ja, når jeg var liten, ja. Ja, riktig. Når du var liten, ja. Ja, og da gikk jeg i barnehagen, og han
Som er pasient her, han gikk jo i barnehagen sammen med han ett år yngre, og nær nabo på øvre toppen her, hvor jeg bor på nedre toppen her. Så, ja, da var jeg var veldig sånn seksuelt deltagende. Jeg skulle ta folk i dronen av den buksen, og skulle ta dem i rumpa og så videre. Og jeg liksom, det var så målrettet, jeg visste oppgaven ganske godt. Det var liksom ingen tvil, jeg visste hvordan ting skulle foregå da. Hvor hadde du lært dette da? Det er det jeg begynner å fantasere på, og har gjort gjennom hele oppveksten. Og det har vært litt slitsomt, fordi det har liksom aldri sluppet taket, jeg har ikke visst helt hvordan jeg skal, hva jeg skal gjøre med det. Så det jeg mener da, det er jo at jeg har hatt, altså jeg har tilfredsstilt seksuelt. Ja. Og da gikk jeg i hvert fall i barnehagen. Ja, men det opphørte. Ja, og det husker jeg, fordi da ble, da sa mor. Ja, det opphørte altså, ja. Da minner jeg om tiden. Ja, litt mer takk. Ja. Så er det en tid på A nå. Ja, takk. Ja, men det var ikke gjort en sjanse da. All right. Jeg er litt usikker på hvordan vi skal gå videre på dette nå. Jeg kan ta opp dette med en psykiater, men det er mulig at det er fylkeslegen direkte som jeg må snakke med nå. Jeg vil snakke med juristen på mandag, men er ikke der nå i dag. Du skal snakke med juristen. Ja. Ja, for jeg mener at fylkeslegen sender da en av sine ansatte, tydeligvis. Ja, lege da. Ja, hun er vel lege. Ja, hun var det. Ja. Og hun sitter jo rødflammete her i ansiktet. Jeg var helt sikker på at hun forsto at du ikke var psykotisk. Og nå har vi jo denne videofilmen, så kan jo enhver bedømme om du fremstår som en gærning, eller om du snakker ryddig, sammenhengende og skikkelig for deg. Ja, du er ryddig her. Og jeg har jo lest en masse av disse journalpapirene etter hvert, og må jo si at jeg skal gjøre mitt ytterste for å hjelpe deg nå. Jeg også. Ja, ja, så veldig bra. Det, jeg føler det er viktig uansett. Det er ting som allerede fra barneskolen da, burde ha, altså et sånt møte burde ha vært til stede i barneskolen. Så kan du skifte ut de vaktene her med foreldrene mine i så fall. Ok, men da slår jeg av kamera. Takk skal du ha, Sigurd. Ja, hyggelig. Ja, ja takk. Ja.